radio. Jesus sier at sannheten skal sette deg fri. Og i dag føler jeg en sånn frihetsglede og en jubel, fordi at sannheten er at Jerusalem er Israels hovedstad. Og at USA og Trump vil gå for det, det er en fantastisk seier for hele verden. For landet er, det er en arvedel fra Gud til Israels folk og til jødene. Så dette er en jubeldag for Israel og for hele verden.